I har fått en spinnvill idé her. Hva om jeg ber mamma Odie om å gjøre meg til menneske? Du er et geni. Halleluja! Hvis jeg kunne bli et menneske, dro jeg rett til New Orleans. Jeg skulle blåste i horn så høyt og sterkt at folket ble glad til sin. Du vet om Louis Armstrong digger sin i beskjed. Gutta boys ville tatt meg med, og det ville blitt en stor suksess. Hør nå! Som før. Med kjempefest i langt på natt, da blir selv jeg litt dør. Jeg elsker de med rødt hår, brunetter er ok. Din er til å holde lys, ja, da bruser blodet hos meg. Hei Louis, livet er kort, det er gjort så fort. Så ha det gøy og rek det fort, det er bare slik det er. Bare si det! Prinser livet, slik det da vil bli. Så gå full musikk, slik det gjorde før. Du har min prinsegard. Beskjedenheten klær deg, og det ansvar du føler at du har. Jeg har slitt meg fram til hvor jeg er, for det var slik som for samfunnet var. Når jeg igjen blir menneske,